Jeg vet ikke. Hva? FPS min på OBS ligger på 30. Ja, jeg er 20 nå da. FPS min ligger på 60 på... Jævla idiot. Men du har jo sånn syk PC, ikke da? Jeg kjøpte nettopp ny. Eller bygde nettopp ny. Har du bygd PC også, ja? Jeg er sikkert gamlere enn bokserne dine, Odin. Nei, Trond. Der, ja! Det er ganske vanskelig å spille med så lav FPS, faktisk. Det er det. Det er faktisk det, ass. Altså, den her lyden når man dør, den sånn... Jeg har sånn fetisj på å dø. You so dead. Hvor spawner Trond? A.K.A. Odin Per Knut Roger. Knut Roger Trond Per. Du Per, Knut Roger. Åh, du kødde meg! Det kalles profesjonell gaming, e-sport, MLG, Face Clan. Da tar du alene, Thomas. Ja. Ja, men fy faen, det kjente bli dritvanskelig. Safe house da. Thomas, ja. Du er alene nå. Ja. Og så stemmer du sant, Mark? Men så seriøst, det blir dritvanskelig for FPS min i å revva. Still innstillingene på CF-a. Ja, men jeg har gjort det, jeg har gjort lavt alt ihop. Ikke tusen takk. Ikke tusen takk. Headshot! Herregud, du suger til å ha 60 FPS nå, ass. Jeg, ja. Jeg vet. Men jeg suger generelt i CS. Nå, ja. Åh, det er helt umulig, for jeg får ikke aimet, vet du, for at det liksom går så hakket bortover. Nei, du får ikke aimet, BOOM! Det er helt skjønt. Nei, det var jævlig flaks. Nå hakser du. Hva er det for et ord? Jeg vet ikke. Nei, men skal vi sakse? Ha saks i ny liv! Ja! Goddammit. Ja, men har du mange FPS du også? Jeg vet ikke, jeg ser ikke akkurat nå. Der er chatten, vet du! Det måtte være der du satt. Selvfølgelig, Dassen er jo... stamgjestplassen. Har den stukket? Oi! Oi, bare stell deg der, bare stell deg her, bare stell deg her. Stell deg der. Der! Ja. Gjør det igjen, gjør det igjen nå da. Du må komme på Dassen. Se på Dassen. Ok, han må få det på filmen nå. Ja, vi må få det på video. Stell deg der igjen. Stell deg der igjen. What you looking at? Nei, ikke drepp meg! Nei, du! Jævla idiot! Det var ikke meg! Fuck er jo! Fuck er jo! Wrecked! Kommer du med wrecked? Hva har du bare... AVP, gutten min? Nei, jeg har ikke det, skjønner du? Det var sånn prakteksempel på... legget mitt. Åh. Shrekt. Åja, du har 5 liv igjen da. Jeg har det, den. Hva får du da? Hjelp! Kommer jeg hver dag her med mat på bordet? Hvor er dere? Kan dere slutte? Nei! Kom her, kuken av meg. Og så tar vi det siste killet. På sånn at liv igjen, jeg var low. Det var jævlig dumt da! Ja! Ja! Jeg skal bli politi. Skal du bli politi? Du som ikke klarer å finne det i bremsesporet jeg har truset. Fake da, Odin. Hva? Ja, sitter du da med en nysplunka fin PC med 60 FPS, og så kommer jeg med 13. Ja, nå er jeg 14 faktisk. Nei, nå ikke. Nei, faen ikke. Det var verdt et håp da. Det var noen sekunder med glede.
Nå er det 14. Åh, 14. Åh, seriøst. Åh, det var god følelse når jeg kjøpte. Åh, det er meg og Odin, ja. Ja, det var litt god følelse når jeg fikk bygd den her, for jeg har spart i flere måneder. Nei, jeg klarer ikke å spare penger. Du jobber kuken av meg. Her er mye Kill Bill-referanser. Yes! Endelig. Men sånn seriøst, dere må glede opp til å se gameplayet mitt, ass. Ja. Jeg skal bare redigere sånn montasje av de beste tingene som har skjedd. Oi! What happened? Nei, faen! Ja, men du har FAMAS nå, jeg har FAMAS, så det går egentlig ganske bra. Jeg har ikke FAMAS. Har ikke det? Jeg har SG. Å, herregud. Survival Games nå. Å, herregud. Hæ, har du Survival Games? Har du Diamond Sword? Oi! Drepte meg i lufta. Nei, jeg skjøt helt random, jeg sikta ikke på den gangen. Sånn neste skal jeg, ok. Kan du slutte å gå på takene, folk? Hva tror jeg de sier når de sitter og ser på TV, så hører de bare BOM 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 BOM. Hører bare at det er en gærning som står og skyter på tak. Rart at det ikke skjer noen folk som prøver å flykte derifra når vi hjelper å skyte sånne gærna mett i gata. De bare, åh nei, det er bra. Hele China, Chinatown. Åh, Jesus Christ. Jeg har ikke våpen. Våpenet mitt er usynlig, nice. Ja, hva skjer med den uøgen, liksom? Hacks! Jeg drepte deg uten våpen. Ja. Bytta du ikke sånn så våpenet kom opp en gang? Nei. Jeg gjorde ikke det. Jeg er så pro, det er MLG. Jeg spiller på ninjas in pyjamas. Jeg fikk en prestasjon. Ett skudd, ett mål. Jævla! Måse! One bullet, one target. One bullet, one hit, one kill. You are MLG player. Oi, der kom det en til, ja. Ikke så de. Så langt bak dere? Yes, you are a good player, so awesome pops. Åh, hei! Herregud. Jeg hater denne personen, det er så freaky! Hey there. Hey there! My name is Josh. Nei! Jeg hater det våpnet her. Det er så stygt. Hadde du litt i livet igjen, eller noe? Det er så stygt. Kill me once from popsicles I got in my bed. Tarantulas. Everybody loves tarantulas. She going fast like a hamster was. Det var sånn at du høres ut sånn. Åh, herregud. Jeg bare går og gjør det, så ser du bare datt mot meg sånn. Skjønte du ikke hvor jeg var den, eller? Jeg bare sånn, jeg lyser på sånn sukkertøy du snakket om. Oi. Vinner jeg nå, så skal jeg ha en giveaway på 20 000 kroner. Ja, vet du hva? Det er faktisk ikke så usannsynlig at noen av oss kan vinne. Hva kjenner? Løp. Ja, du er på trappa. Oi faen, det tenkte jeg ikke på. Begge to står der og venter. Come on, little boy. I got some popsicles in my basement. Hvordan? Jeg har kronis. Aksjonis i kjelleren i fysene. Aksjonis! Jeg har faktisk kronis i kjelleren. Jeg har sjokoladeis. Kom og få sjokoladeis i kjelleren. Dere kommer jo ikke, dere må svente der. Selvfølgelig, vi kommer jo ikke når du er der. Nei, jeg orsker ikke å komme. Så er dere. Ok, let's do this. Thomas, you have the golden knife. Ja, ikke vinn jo da, da mister du 20 000. Åh, nei! Ja! Nei! Ja, ok, da var det det. Jeg vant!
Så Thomas, hvem vant ingen nå da? Og ikke skyld på lag, fordi du kom til kniven alt begge gangene. Ja, men altså, jeg lagger jo sykt. Det er bare dere som er dårlige, vi stemmer på BAM! Ja, men nå er vi ferdig med... Sett Mark, sett fucking Mark. Ja, men folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg er Thomas Hylde. Jeg er Barfa Place. Jeg er Lampesvin, eller Lampesvein, eller Odin, eller hva dere vil kalle meg, bare Kai, Per! Ja, Per Kai. Ja, også er det Barthar Place, det hørtes ikke for at du legger bort, men ja, tusen takk for at dere så på. Ikke glem å legge en like hvis dere vil se mer til det her, og kommentere videoen, vær så snill, please, abonner hvis dere har gjort det. På alle sammen. Det koster bare 20 kroner, så det da. Ha det bra, folkens. Ha det bra.